Først og fremst har jeg tro på batterier. Det annonsert enorm vekst I hele verden, og Europa ønsker å ha egne leveranser av batterier, særlig bilindustrien. Norge I en god posisjon der. Vi har høyteknologisk kompetanse, vi har billig kraft, og vi har ren kraft. Så det noen utfordringer på arbeidskosten vår. Det ganske høy lønning. Vi ser at det en betydelig kostnadselement I batteriproduksjonen. Men det økende grad av automasjon, og forhåpentligvis også litt lavere behov for arbeidskraft I celleproduksjon. Og Norsk Hydro, for batterier relevant for dere? Ja, det det. Det relevant på mange måter. Vi produserer aluminium, og det ganske stort innslag av aluminium I batteriene. Det I en batteripakke så kan det være 25-30% aluminium. Så det viktig. Så vi store på energifronten, og vi forventer at batterier vil slå en ganske kraftig I energisektoren på mange måter. Så vi sterkt gode på resirkulering av aluminium, og vi ønsker også å bli gode på resirkulering av batterier. Og så ønsker vi også å se litt på nye ting. Så batterier et spennende område som kan bli veldig stort. Først og fremst så har vi en enorm mulighet for produksjons av celler her I Norge med tanke på ren hydro oppover, ren energi. CO2-fotavtrykket til hele livssyklusen til batteriet blir viktigere og viktigere, viktigere I årene som kommer, og det blir vi målt på. Så dette et mulighetsbilde vi må ta I Norge. En annen ting jo myndighetenes tax policy for elektrifisering av samfunnet med høy andel elektriske kjøretøy. Så for selskaper som oss da, som har jobbet med dette her siden 2012, så skaper det nye muligheter, og vi har noen år vi noen år foran alle andre, og det et vindu vi må bruke her I Norge for å posisjonere oss, og også eksportere norsk teknologi og det vi utvikler her. Så det en av delene. Og batteriretur, dere kan forklare hva batteriretur skal drive med ved ja. En batterifabrikk I Norge? Ja da, vi samler inn, altså når batteriene ferdig I kjøretøyet eller I en energilagringsenhet, så samler vi inn batteriene, demonterer de og tar vare på de på en ordentlig måte og sørger for at det blir enten gjenbrukt eller gjenvunnet på en riktig måte I henhold til alle direktiver. Det det vi ser på nå med etableringen av et selskap som heter Hydrovolt på vårt anlegg I Fredrikstad, hvor Hydro, Norsk Hydro altså, og Northvolt går sammen I et joint venture, nettopp for å gjøre gjenvinningen I Norge. Det første steget videre for oss inn I en ny fremtid, med at vi faktisk, ja, som jeg sier på engelsk, blir closing the loop here in Norway. Det kjempeviktig. Hvor mye penger dette her? Mulighetsbildet for hele batteriindustrien, hvis vi ser på norsk basis og potensialet, det noen estimerer opp på 200 milliarder kroner per år. Noen enda høyere. Det skal mye kapital til for å få til dette her, og det skal være en return of invest her også. Men at dette kan bli en stor, stor industri I Norge, det ingen tvil om. Norge den beste batterinasjonen. Vi har jo ren og billig vannkraft tilgjengelig. I tillegg så har vi mye av råvarene. Vi ledende på elektrifisering. Og dermed har vi jo også et marked flinke på automatisering. Og har vi god på teknologi og innovasjon. Så vi heldig overbevist om at dette beste plassen å etablere seg. Ja, og hvordan skal dere tjene penger på dette? Det klart, skal du drive med innovasjon, så du nødt til å være konkurransedyktig. Og det å, ja, bærekraft også at du skal kunne være økonomisk bæredyktig, at vi tjener penger. Så det gjør at vi må komme med nyvinninger som bedre enn det som på markedet I dag, og rimeligere. Så, og det det vi holder på med. Så når man gjør det og har en plan for hvordan vi skal fortsette å ha et ledende hestehode foran konkurrentene og funnet en spennende nisje, så mener vi på at det en god plattform for oss å tjene penger.
Ja, vi har mange gode argumenter for at vi skal bli en stor batterinasjon. Et veldig spennende element med Norge det at vi har vi en slags first mover. Dette at vi har et av de første landene som har veldig stor andel av våre av bilparken blir nå elektriske biler. Det gjør at vi også får et veldig tidlig et stort antall batterier tilbake som vi kan resirkulere for eksempel. Og det også allerede et stort behov I markedet hos oss for elektriske biler. Så det gjør at vi har både marked og både tilgang til gamle batterier. Så det gjør oss vi lærer mye om dette veldig tidlig. Og vi har også sterke samarbeid med industri, forskning og så videre, og et forutsigbar myndighetsapparat som vil pushe denne sektoren videre. Norge kommer til å bli en kjempebra batterinasjon fordi at vi har veldig lang tradisjon innenfor prosessindustri. Vi har lykkes med Elkem, vi har lykkes med Yara, vi har lykkes med Hydro. Vi har en god posisjon ut fra Sør-Norge her. Slik at jeg kan ikke fatte og begripe at ikke vi skal være vinner I det markedet. I sted så tok du frem boka om Sam Eyde. Hva vil du vende koblingen mellom batterifabrikken her og Sam Eydes fabrikker I den tiden? Sam Eyde jo en mister gründer og bygger på lang sikt og langt tilbake I tid. Og han bygde industri I Norge hvor ingen trodde det var mulig. Han fant pengene I Sverige, han fant kunnskapen I Tyskland, og han gjorde det I Norge. Det litt av det vi skal gjøre også. Det jeg skal gjøre her om igjen. ja.